Da skal vi gå gjennom dette som har med salting og speking av fisk. Det vi skal vise, det en variant som salta og røkt, og så skal vi vise en som speka. Når man skal salte og røyke, så det to måter å gjøre det på. Enten at man tørrsalter, det vil si at man kun har salt og lar den ligge i et par dager. Eller man kan gjøre det som vi skal vise her, i en saltlake. Da legges den i, og den skal ligge slik som det her, med kjøttsiden ned, skinnsiden opp, på kjøl i fra 1 til 1,5 døgn. Litt avhengig av tykkelsen på laksen. Når den da har ligget så lenge, da ser den slik ut. Sånn som det her. Da ser vi at han satt seg, han ganske stiv. Man fortsatt fin og lett myk inni. Når vi da skal røyke den, synes jeg det best å gjøre det i etterkant, for da får du mest ut av røyksmaken. Man kan gjøre det på to måter, eller sikkert flere, men de to mest vanlige, det å røyke den i en røykeovn, der man brenner opp spon og direkte i ovnen. Eller man kan ta det i en konveksjonovn, der man først brenner av sponet, og så inn i ovnen, så la den ligge og trekke der. Eller vi kan gjøre det på en litt mer moderne og fancy måte. Da har vi en smoker, som det rett og slett heter, en røykemaskin, en bærebar røykemaskin. Den gir en litt annen karakter på selve røyken. Den blir ikke like intens. Da ser man med en gang hvordan posen fyller seg med røyk. Masse røyk inni. Sånn. Nå ligger den med røyk inne i posen her, og da kan vi la den ligge, i og med at den røyken ikke spesielt varm, så kan den ligge med røyken helt til han dør ut. Hadde vi varmrøkt den, eller hatt litt varme på røyken, så hadde den ikke trengt å ligge så lenge. Nå kan den ligge her og kose seg i en times tid, og da den ferdig røkt. Vi lar den ligge litt, og så kan vi skjære den opp og vise den etterpå. Nummer to, da skal vi spekesalte, og det som navnet tilsier, da den speka. Man vet jo hvordan spekeskinke den jo ganske tørr, og det fordi da all safta tatt ut, så da krever det ganske mye salt. Selv om det heter speking og spekesalting, så skal vi ha litt bedre annet sukker i også, for hvis det blir bare salt, så blir det veldig salt. Her bruker vi også ganske mye. Her bruker vi gjerne opp mot 25% sukker-saltblanding i forhold til vekt på fisk. Her bruker vi mest salt. Vi bruker ca. 80% salt og 20% sukker. Om ikke kanskje enda litt mer salt. Det spørs litt hvor salt du selv ønsker den. Da det å dekke det fullstendig. La den ligge slik som det. Og når man har såpass mye i forhold til vekta på selve fisken, så tar det ikke så lang tid å lage. 2 til 3 dager, litt avhengig av tykkelsen på fisken, så den ferdig speka. Da har vi også en liten bit ferdig, så dere kan se hvordan den ser ut. Her ser dere den. Og den i forhold til den nummer 1 her, så du ser at den enda dypere på fargen, og den enda stivere i konsistensen. Det fordi nå enda mer saft trukket ut, så nå den 100% speka. Man fortsatt fin og om ikke myk, så den i hvert fall relativt myk inni. Kan jo kutte opp og vise hvordan det ser ut. Da ser man
I forhold til gravlaks så ser man at den her er ikke så myk i midten som, som gravlaksen. Det jo fordi han har ligget lenger og det en mer heftig lake eller saltblanding på den. Da kan vi jo se på den som røkt også. Nå har den ligget en liten stund, og som man ser så har røyken begynt å forsvinne. Det fortsatt litt igjen. Vi åpner opp posen og så kjenner vi en deilig røkte lukta. Det går an å bruke forskjellige typer spon når man røyker. Vi har brukt eik. Det går også an å bruke einer og bøk det kanskje det mest vanlige å bruke i forhold til at det ikke så dyrt. Når man da lukter på fisken, så lukter det skikkelig godt og friskt av røyksmak. Og det akkurat det vi vil. Vi vil ha en aroma av røyksmaken. Da ser vi konsistensen her. Den litt mer som gravlaksen igjen. Altså den ikke fullt så mye tørka ut som den speka, men den har likevel fint... fint tørka. Salta og røkt og speket laks.